Nydelig, tusen takk. Det var en ære. Nei, det jeg har forsket på den siste uka av mitt liv da, det er på bakgrunn av at statsbudsjettet da reduserte bevilgninger til behandlingsreise, og det er vel litt sånn i lufta at man bruker mye penger på biologisk behandling, så hadde jeg bare litt lyst til å se om vitenskapen hadde sett på det. Og det hadde de, en håndfull 5-6 studier, fant jeg. Og siste her i Rheumatology, som er et høyt rangert tidsskrift, 2011, så var det en italiener, Massiero, som så på rehabilitering ved AS, pasienter som er stabilisert med TNF-alfa. Så samtlige i den studien, 39, som alle sto på TNF-alfa når de startet sin rehabilitering, ble da delt inn i tre grupper. De hadde et 2-månedersprogram. Den ene gruppa hadde både rehabilitering, altså det er trening det er snakk om, og undervisning. Den andre hadde kun undervisning, men alle tre hadde da TNF-alfa. Han tok kontroll før, etter og etter 6 måneder. Det han fant da, jeg bare saksa rett på tabellen, dette er rett etter hjemkomst, og nå får vi mye gratis, for BASFI, den kjenner vi til, det er målt også her, fra 0 til 10, og så har man kontrollgruppen der, på 3, så 3 av 10, så egentlig er man ikke så verst. Utgangspunktet på min studie, der lå man på 5. Men her så går det jammen ytterligere ned. De som får undervisning går ned, og de som får rehabilitering går ned. Og det er da et mål. Det andre målet er BASTAI, som da er sykdomsaktivitet. Det ligger, undervisning hjelper ikke mye på det, men litt på rehabilitering. Det er ikke store taller der. Det største finner man på hele den rekka der, som er bevegelighet. Dette er da målt med goniometer, altså antall graders bevegelighet i ulike ledd. Her har jeg fant en sånn totalt mål da, som jeg hadde lyst til å vise. Det er på cervical nakke. 160 grader i da kontrollgruppen som ikke fikk rehabilitering. Og det går opp da til 212 ved da undervisning og 226 ved total pakkerehabilitering. Så det går betraktelig opp. Det gjør også torakolobalsakral, altså nedre rygg, fra 178 til 186 til 190. Og det at det er mange nuller her, betyr at det er signifikant, høygradig signifikant. Så svaret fra Massiero da i Italia er ja, intensiv trening må til i tillegg til TNF-alfa for å øke bevegeligheten i ryggen. Promising results. Man er alltid litt vag i måten man konkluderer på, men det er ikke tvil om at det er noe å hente. Og det er jo egentlig sånn som Dagfinn, du sa på, du får ikke god kondisjon av å stå på TNF-alfa, og du blir heller ikke spesielt bevegelig. Det TNF-alfa tar er betennelsen. Men bevegeligheten, det er en viktig ting, og det er noe annet. Siste sliden min da, Lubrano, italienerne er flinke. Han har sett på det samme. Han har da 3 grupper, der den ene har kun rehabilitering, den andre kun embrell, og den i midten der har begge deler. Og det han finner, det er at mål på bevegelighet, han brukte ikke sånn grademål, men han brukte Schober og tragusvegg. Det er traguset her, så det er liksom målet på om man får bakhodet i veggen da. De målene viste lik bedring i 1 og 2, altså de som hadde rehabilitering, lik, ikke noe mer å hente med embrell, og at de var større enn embrell alene. Så han går så langt at han sier at intensiv rehabilitering er faktisk bedre enn biologisk behandling for å øke bevegeligheten i rygg ved ankylosernes spondylitt. Det var det. Ja.